Dann Min. Komm. Nein. Checks. Nein. Oh. Kommer på TV. Har du noe å si? Carl. Jeg har å si Carl, men. Hei! Sånn Justin Bieber her. Hei! Han er sånn Justin Bieber. Nei! Justin Philip! Jeg vet ikke! Justin Bieber! Jeg synes han er fæl. Hva gjør du på fritid? Hva gjør du på fritid? Skal du også bli lærer? Nei. Jeg tror han lar seg. Skal du gå i militæret? Ja. Nei, det var nesten. Det var like mange bokstaver. Så da var det nesten. Skal du bli en US Army Rangers? Eller en Navy SEAL? Svar. Fuck. Skal du bli sånn der hardcore? US Army Rangers eller Navy SEAL? Har du planer om å bli sånn hard? Jeg kan svett. Hun er så søt, hun er. Sånn er ikke det, vet du. Ser du også her? Så godt. Jeg lover deg. Beste bandet ever. Ok, etter grunnen, ja. Nå ser liksom at det er albumet her. Det er så sexy. Det er liksom ny dag til nå, da. Oslo Spektrum. Skal du dit? Skal du ut, så burde du, men jeg tror det er utsolgt. Se det her.